Larvik Gitarfestival er da bestående av både konserter og workshopper. Formiddagen blir forbeholdt workshopper frem til klokka 6. Det er workshopper med blant annet Ronny Le Tekerø. Konsertdelen kommer til å være i bølgen. Vi har klassisk konsert, vi har rockekonsert, vi har jazzkonsert. Det kommer også til å skje ting i hele huset, blant annet gitardoktor Ronny Neblom fra Horten. Kommer til å justere gitarer gratis. Og vi har da vinylmesse. Det blir en god del tusen plater for salg, og også internasjonale selgere. Vi får selger fra Sverige, og ellers så er vi selgere fra Skien, Porsgrunnsdistriktet, Larvik, Tønsberg, ja, rundt omkring. På platemessa så vil du finne plater fra, her er et par eksempler, som spenner fra Erik By og til Black Sabbath. Bare at det er et veldig bra arrangement, så forhåpentligvis kommer det også å booste gitarmiljøet veldig. Og det er jo, så vidt jeg vet, ikke noe lignende greier i Vestfold, så er jo veldig bra om det fortsetter å ha stor suksess, for at, ja, det kommer til å hjelpe, rett og slett. Vi skal være med på et lite arrangement som er før selve festivalen begynner, da, som er at begynner klokka 12. Da skal elever spille stykker som de har lært på gitar. Jeg tror det er veldig viktig for ungdommen å finne andre gitarinteresserte rundt omkring. At det er veldig lett for gitarister å bare sitte hjemme i sin egen kjeller og spille. Vi vil prøve å få samlet folk så de kan komme og snakke gitar og musikk generelt, sammen med andre som kanskje naboen din spiller gitar. Man vet aldri hvem man kan møte på.